Zahmetya destpêkirina xwendegeha bilin piştî lîsê. Vi jobber jo mye med å... Det vil jeg måne zannes bukken ko, tjekk også det desket i vann, kjebe. Hvor mye man faktisk får igjen for det, både faglig og sosialt. Han det kalt zannen kanskje av bukken ko, det gjerne zangøy det, beser Kevin. ...for mest mulig ut av universitetslivet. Pysht i kajden hørsk, lide bestående blind, han det kalt Kevin rehettige. Jbå vi ikke, det gjerne han det gjerne blind det, beviser ko av bukken beser Kevin. Det henger litt høyt. Baroya perverdehi ji 3000 xwendevanan pirsikir ku tecrübe destpêkirina xwendegeha bilin piştî lîsê çawa ye. Piraniya wan dibêjin ew ne baş amade ne. Bazara karkera zahmettir bûye. Ji bo kar peydakirin ew mecbûrin ku her roj ji 7 heta 16 bixwînin. Cana kar bikin o sosyal bin. Ji ber vê yekê, ev zehmet eger ku ew xwe li dibistana bilin pêş nexin. Zehmetya destpêkirina xwendegeha bilin piştî lîsê ji alî dersa gelek e. Ji bo xwendekarê hemû dersa de jîrbûn nehêsan e. Nivîsên akademîk, xwendina pirtûkên akademîk, fikirkirina kritîk di dibistana bilin de Nei, jeg kommer ikke hen til den. Det er ikke det de nødvendigvis lærer først på videregående skole. Det vil jeg kalle ned det, er eskereie. Det er tydelig i den undersøkelsen. Nå, løser perverdøy det bestående blant, det er lekkålen kren. Skjøndekaren skyr etter kvann her. Det bestående blant det, om det karne skjøndekare ikke på gjerne pesjoroger, grenge. Gjellig fokus løser Mirov, gare be bevetsje her. Ev yek jî xwendekara ê bixwe hîn bivin. Lê divê hûn li ser vê yekê biaxivin ku çi zanistî girîng e.